Så her skal vi starte på et nytt oppgavesett som blir gitt ved Høgskolen i Telemark, eksamen der i desember 1996. Og her står det at et legemiddel har helbredende virkning på mange av pasientene som lider av en bestemt sykdom, men ikke på alle. Vi lar P være sannsynligheten for at legemiddelet virker på en pasient som lider av sykdommen, og legemiddelet gis til N pasienter, og den stokastiske variabelen X, det står med stor X her, det er antallet som middelet faktisk virker på. Så vi skal kort gjøre greie for forutsetningene for at X er binomisk fordelt. Så X skal til dette her være binomisk fordelt. Og da har vi jo to parametre. Vi har utvalget, altså størrelsen på utvalget, det er jo N. Og vi har sannsynligheten for at det gunstige utfallet treffer hos en tilfeldig valgt pasient. Og det er jo sannsynligheten P. Og forutsetningene for at de her skal være binomisk fordelt, det står i de aller fleste lærebøker, hvis det her er en del av pensumet ditt. Det første er at vi har N uavhengige delforsøk. Vi har N uavhengige delforsøk. Uavhengighet, det betyr rett og slett at hvis du plukker en person, og enten så virker legemiddelet, eller så gjør det ikke det, og når du plukker neste person, så har ikke den sannsynligheten endret seg basert på den forrige personen du trakk. Det blir jo som å kaste to mynter. På den ene mynten så får du kron eller mynt, men uansett hva du får, så spiller ikke det noen rolle for sannsynligheten på den andre mynten. Det betyr at de er helt uavhengige delforsøk. Og den andre forutsetningen, det er jo at enten så virker legemiddelet, eller så virker det ikke. Det er ikke noe mellomting her. Så enten så har vi at A inntreffer, og A er jo da utfallet at det virker. A inntreffer, eller ikke. Så det er de to mulighetene vi har for hvert av de forsøkene vi gjør. Og så kommer den tredje og siste forutsetningen, som jeg egentlig synes bare er en repetisjon av den første. Og det er at sannsynligheten P, som er sannsynligheten for at A inntreffer hos en pasient, den endrer seg ikke basert på de forsøkene som du allerede har gjort. Så det vil si at den er den samme i alle N-delforsøkene. Så er samme er den samme i alle N-delforsøk. Og det synes jeg egentlig bare er en repetisjon av den første, for det er jo rett og slett definisjonen av uavhengige delforsøk. Så da har vi gjort det første. Vi har gjort kort greie for forutsetningene for at X er binomisk fordelt, og vi skal anta at de er oppfylt i resten av oppgaven. Så det betyr at i resten av oppgaven så vet vi bare at X er binomisk fordelt. Så det første vi skal gjøre da, det er å regne ut sannsynligheten for at den virker på nøyaktig 9 personer, når N er lik 10, og sannsynligheten for at den virker på en vilkårlig pasient er 0,7, altså 70%. Så sannsynligheten for at legemiddelet virker på nøyaktig 9 personer av 10, det har vi jo en formel for. Det skal stå her en plass, binomisk fordeling. Der har vi sannsynligheten for at den stokastiske variabelen tar en verdi liten x, og her har vi formelen. Så det første er en binomialkoeffisient med n over x. Vi har n over x. Og så kommer sannsynligheten opphøyd i antall ganger vi ønsker at den skal inntreffe. Og det er jo 9 i det tilfellet her. Men vi bare skriver formelen først. Og så ganger vi det med sannsynligheten for at det ikke inntreffer. Som bare er den omvendte. Altså 1 minus sannsynligheten for at den inntreffer. Det blir jo sannsynligheten for at den ikke inntreffer. Og det skal vi da ha i alle de resterende delforsøkene. Så hvis vi vil ha at det skjer i 9 av delforsøkene, så er det ett delforsøk igjen vi vil at det ikke skal skje i. Så det blir da n minus x. Så i det tilfellet her, så får vi da n som er 10. Det står her. Og så har vi x som er 9. Så har vi sannsynligheten for at det skjer. Og det er jo da 0,7. Og det skal vi opphøye i antall ganger vi vil at det skal skje. Det er i niende. Og så har vi 1 minus 0,7. Det er jo 0,3.
Opphøyd i antall ganger vi vil at det ikke skal skje, og det er jo 1 i det tilfellet her. Så kalkulatoren min forteller meg at det blir sånn cirka lik 0,1211. Så der er sannsynligheten for at legemiddelet virker hos nøyaktig 9 av 10 pasienter. Og så skal vi regne ut det samme for alle 10 pasientene. Så finn en passende farge. Så sannsynligheten for at legemiddelet virker hos alle 10 pasienter. Det blir da binomialkoeffisienten 10 over 10. Så sannsynligheten 0,7 opphøyd i tiende. Og så får vi gange 0,3 opphøyd i 10 minus 10, som er 0. Så 10 over 10 som binomialkoeffisient, det er jo lik 1. Så her får vi 1 gange 0,7 opphøyd i tiende. 0,7 opphøyd i tiende. Gange 0,3 opphøyd i nullte, det er jo bare 1 igjen. Så det eneste vi trenger å regne ut her, det er 0,7 opphøyd i tiende. Og kalkulatoren min forteller meg at det er sånn cirka lik 0,0282. Og det er jo da sånn cirka 2,82%. Vi kan skrive prosent her også. Det blir jo 12,11%. Så med det samme vi holder på, så kan jeg kanskje gjennomgå en veldig lett måte å huske den binomiske formelen her. Og det er rett og slett at når vi tar den formelen her, så legger vi inn n her. Og det er jo antall forsøk du skal gjøre. Og så er x her, det er rett og slett antallet gunstig utfall du har lyst på. Og det er jo det tallet her. Det er jo sannsynligheten for at du får nøyaktig det antallet gunstig utfall. Og den binomialkoeffisienten her, den forteller deg rett og slett på hvor mange måter du kan velge så mange. Altså hvor mange måter du kan velge 9 av 10 på. Og så ganger du det med sannsynligheten for at det skjer, opphøyd i hvor mange ganger du vil at det skal skje. Og så ganger du det med sannsynligheten for at det gunstige utfallet ikke inntreffer, opphøyd i antall ganger du vil at det ikke skal skje. Så de to faktorene her er veldig lett å huske på, fordi sannsynligheten for at det skjer, opphøyd i hvor mange ganger du vil at det skal skje. Sannsynligheten for at det ikke skjer, opphøyd i hvor mange ganger du vil at det ikke skal skje. Så hvis du nå skulle finne ut at du ikke finner formelen på formelarket ditt, kanskje er det en feil, kanskje du ikke ser den, så er det i hvert fall en veldig grei måte å huske din formelen på.